Morn og god kveld, og velkommen tilbake til 7 Days to Die. Da er vi nå tilbake her da, ved Fort Smekk. Men i dag skal vi ikke bare flyge rundt her og ikke gjøre en dritt. Nå skal vi rett og slett pakke sekken, og så skal vi reise sørover, tror jeg. For jeg har jo ikke utforsket så veldig mye ta av dette i kartet. Skal vi se her. Ja, det er jo ikke så verst da. Nei, for jeg begynte vel da. Nei, jeg begynte oppi her, og det gjorde det. Så jeg endte opp her, og så har jeg vært i en tur. Og jeg har jo faen meg vært litt på tur da. Ja. Men hvis vi bare setter en waypoint der. Dette er da langt unna. Og så pakker vi sekken nå. Og så ser vi hva vi finner der. For nå skal vi prøve å gjøre noe litt annet igjen. Og bare flyge rundt her og være dumme. Ja. Dette var kjempefint. Ja, men da får vi se. Hva trenger vi å ha med oss? Ja, det er denne ammunisjonssituasjonen da, som overhodet ikke er bra. Men laget noen fakler, det er sikkert lurt. Husker ikke helt hva jeg trenger. Slik hvis jeg laget meg 5 fakler. Bare, det er ikke fordi at jeg absolutt må ha fakler, men bare kjekt å ha, liksom. Klubbe, dette er vel, denne kan jeg prøve å få reparert, tror jeg. Hvis jeg, er det jeg mangler da? Nei vel. Er det jeg trenger for å lage en flekken da? Er det det for noe? Iron Rainforest Club. Gjønn og treverk. Har jeg noe gjønn oppi her da? Den koster jo jævlig mye gjønn da. 100. Jeg har bare 20, jeg tror jeg. Ikke noe mer her. Rå iron. Jeg kan ikke bruke det til noe spesielt. Kan jeg det? Kanskje jeg får reparert. Nei. Kanskje jeg får reparert. Ja, jeg får reparert med det jeg har. Brukte 9 for å reparere den. Ja, men det er greit. Og da, etter mye om og menn, så har jeg nå fått et i. Skal vi se hvordan det står til. 71% på food, 100 på vatten, og det jeg har med meg er da 10 kokte egg, 3 grillet kjøtt, har med bandasje, first aid kit, skiv, frames, i tilfelle jeg må bygge meg opp i høyden, øks, bue, klubbe, sovepåse, stein, gras, 2 antibiotika, 5 tomme glass, fjør, ja, skal vi se, jeg må ha med meg noe mer vatten da. Det er litt jo, alkohol, nei. Og det var lite, nå begynte det å bli lite vatten her. 2, ja vel. Og så fakkel da. Da, jeg har vel litt noe mer jeg trenger, har jeg det? Eller er det noe mer jeg skulle ha hatt? Dette ser jo veldig størselig ut. Må jo bare si det, men jeg vet ikke helt hva enig vi skulle ha tatt med oss, rett og slett. Skal se, jeg kan slokke her da. Bare 2 vatten. Er det riktig? Ja, jeg kan jo ta med en golden rod. Og nå var det en spike eller noe som ble ødelagt ut der. Nei! Nei, dårlig start. Jævlig dårlig start, altså. Ja, der er det skrimmer. Må vi prøve å få drept hun før. Er det hun rakk ikke å skrike engang? Og dette var nice. Ja, nå kommer det. Nei, jeg har jo ikke. Faen, jeg har jo ikke treverk. Jeg skulle jo absolutt ha ryddet opp eller reparert litt her da, før jeg reiser. Dette ble dumt. Dette ble jævlig dumt. Er det meningen at jeg liksom. Ja, det er bra med. Åh, jaså. Er du så. Dette var jævlig tett. Hva? Nei. Han gredde jo helvete med å komme seg opp, jo. Åh, nei. Dette er jo ikke bra. Dette er jo ikke bra i det hele tatt. Nå, nei, nei. Nei, nei. Nei. Det var ikke slik det skulle bli i dag. Faen. Ja, så de kan komme seg opp her ved å bare gå opp på sparks, ja. Jeg skjønner. Og jeg skulle liksom ut på eventyr og bare ha det artig i dag, da. Driver blør, eller? Nei. Lytter jeg bruker en flikken, da, tror jeg. Tror du nesten jeg må gjøre det? Ja, så er de jo på tur gjennom her, da. Faen. Og bort på der, også. Nei, da kan jeg lukke opp døra mens du. Ja, da er de jo inne, da. Nei! Nei, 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 nå er det jo, nå er det åpent her, nå. Ja, der leveler jeg opp, da. Level 39. Skal vi bare
Sett deg inn og slikke, da. Jævlig snodig at jeg ikke har noe treverk. Det er litt uvant, egentlig. Jeg pleier jo støtt å ha i hvert fall et par hundre. Nei, ikke gå opp i egne spikes, da. Jeg bare... Så får jeg ikke plass her til den der. Dette blir så jævlig stygt, da. Det er jeg klar over, men jeg må bare gjøre det slik. Ja. Kan jeg sette... Ja, da får det bare bli slik her, da. Inntil videre. Nei, nå har ikke jeg lyst til å reise ut lenger igjen, nå. Det var jo det som var planen, da, som sagt, at nå skal vi ut og gjøre noe litt enig, men når de har kommet seg inn i basen, så, og jeg ikke har treverk da, for å forsterke disse bloksa der, eller framesa, da er det ikke jævlig interessant å bare reise ifra hele dritten. Ja, hvem vet da, hvordan det ser ut her når jeg kommer at, og når jeg kommer at, blir det om 10 minutter, blir det om 10 timer, blir det eller... Ja, så er det denne situasjonen her, rett i... Så de kommer seg altså opp på spikesa her, og så bare går de fra spikesa og opp. Det er ikke bra, altså. Hvordan skal jeg løse dette? Slik, kanskje? Og samme her. Ja, dette... Nei. Bare tull, da. Men jeg tror jeg fikk rydde ut denne versle min i... Det var ikke noe hård, dette, da. Men versle gjengen der... Tror det ble greit. Ja, planen var jo sørover, men nå føder jeg nesten for å bare flyge over fjellet og skaffe litt vatten og slik. Så jeg har det, kanskje. Og det er jo så jævlig skummelt å drive og hugge busker inni her. For det er, ja, jeg ser jo ikke en pøkk. Oi, jogge var hør da. Jeg var ikke så, ja, men faen er det driver med her? Ja. Men, nei, vi flyger over her først, og så ser vi hva det blir, for nå må jeg jo ha litt treverk, så jeg får bygd opp at dette fanskapet de ødela. Jo! Helvete, altså! Jo, faen, jeg skvatt jo for å ta ingenting nå, da. Jeg høgde ei lita busk i sted, jeg tørte jo nesten ikke å stå rolig da jeg gjorde det en gang. Dette er like Lumberjack, eller? Ja, nei, jeg må... Ja, er det jeg må, egentlig? Nei, åh! Jeg må komme over her, for jeg vet at på andre siden, når jeg kommer over elva, da er det ganske god sikt, og der var det reier, da. Untouched, teller meg. Fjør, nice, takk. Ja, så har det kommet seg ned her, da, uten å brekke hjelten her. Har jeg vært bort på der, tror du? Oi, sånn! Handsfree, nå sklir jeg. Åh, stopper heldigvis her, da. Der nede på er det en liten en. En liten en. Det er noe en. Men kanskje jeg kan hugge denne buska i fri? Her kan jeg kanskje hugge litt, da, uten å bli dritredd hele tiden. Ja, men det er vel litt det jeg bør si. Har jeg vært bort i der, tror du? Ja, det blir eventyr, skal det nå bli. Nå skvatter jeg jo faen meg når buska datt da nå. Nei, jeg lurer faen min helvete drittspill, altså. Kanskje jeg bare må finne på noe annet. Bare spille Super Mario eller noe. Ja, da skal jeg prøve å huske å fylle opp altså glassene mine igjen nå, når jeg først er her. Skal jeg prøve å huske å ikke drekke ta dem. Men da har jeg med en slik goldenrod. Ja, for hvis du drekker vatten da, som du ikke har kokt, så får du diaré. Og... Slange? Morgen. Har jeg sett deg før? Blir jeg... Er det denne jeg kan gjøre for noe? Kan jeg ete slangen? Se hva som skjer... Jeg har vært bare borte. Ja. Og der er det rådyr. Crouch. Stå rolig. Og jævlig fin fokus her nå. Det var bom. Det var bom. Det var bom. Nei, men nei. Hvorfor får jeg ikke lov til å råke i denne? Der er det en slik fugl til høyre også. Er det fall på disse pilene? Eller er det så jeg skal skøte rett på? Nei, jeg tror jeg skal skøte over, altså. Må jeg skøte så mye over? Nei, hva?
Nei, jeg tror altså hjortedyra i dette spillet har blitt immune imot smekken. Jeg vil jo ha sneak bonus. Ja, der fikk jeg det, ja. Ja, jeg ble bare distrert ettersom jeg fikk en tekstmelding samtidig. Da får jeg bare flyge etter den og bruke opp resten av pilen min på denne ene, dette ene dyret. Og prøve å ikke flyge på noen kaktuser samtidig og ikke rett i fanget på denne jævel der. Å nei! Og disse fuglene, jeg har ikke vært i angripet av dem enda, men de er jo jævlig skumle da. Her ble han en. Der er han. Rydde unna deg først. Jeg tror ikke den døde av dette, men... Nei, ja. Når jeg er hunted, så regner jeg med at det er tatt denne samme, bare at den er rett bak meg. Ja, samme det. Kan ikke du stå stille i 2 sekunder? Eller 5, eller noe slik. Hadde jo også vært litt kjedelig hvis staminaen min ble brukt opp før jeg nådde natt. Det er jo, det er sikkert det som kommer til å skje. Stå rolig nå. Der fikk en... Fikk en pil i røven. Morgen. Ja, da er klokka snart 1, og jeg flyg fortsatt etter dette jævla dyret. Åh, der tok en! Jævlig fint. Nå er jeg tror jeg er hunted nå, for jeg fløger forbi. Nei, ja, undetected. Jeg fløger forbi jævlig mye zombies nå. Åh, jeg føler meg ikke trygg her, altså. Men da får jeg noe trøst med det, at hvis jeg overlever nå, da, så blir det ordentlig med mat. Noen i hvert fall, jeg kan lage fakler, og... En stab til. Der. Kjempefint. Da er vi på tur østover nå. Der er det hus, da. Og da tror jeg kanskje jeg ser noen mer bygninger i bakgrunnen der. Hvis jeg ser en slags spir eller noe. Ja, nei, men da driter vi denne turen sørover, og så bare takker vi turen dit vegen takker oss. Så blir det sikkert, kjempefint, Tati. Ah! Oi! Å nei! Var det litt for kul her? Jeg skulle prøve å ta den med klubba i stedet for pil og bue. Det var ikke noe lurt. Nei, det var ikke noe lurt i det hele tatt. Var den... Er den død nå? Ja, den er det. Ja. Nei, jeg ble stønd. Det er jo jævlig skummelt, da. Og staminaen min var nesten borte, og... Eller var vel egentlig det? Ok, her har jeg vært før, da. Tror jeg, for ellers hadde vel stått untouched på denne der. Så, ja, men jeg kan jo sjekke på kartet om jeg har vært her. Nei, jeg har kanskje vært hit, men ikke noe lenger enn deg i så fall. Ja, men det er fint, da får vi se. Ja da, det er en slags spir oppi der. Greier å ta ut deg, ja. Nei, bomme på så kort hold, da. Er du død? Ja. En ting jeg ikke har funnet ut, er hvordan du avbryter en pil. Hvordan du, etter du har spent opp bua, ikke sant? Hvordan du spenner ned uten å kaste bort en pil. Det har jeg ikke funnet ut. Men det kan du fortelle meg hvis du vet hva det er. Ja, gjør det. Ja. Jeg tok ikke med meg noe kaffe, gjorde jeg det? Nei. Hadde jo vært jævlig fint med en liten stamina boost nå. Oi. Hva er dette for noe? Eller radiotårn opplegg? Det er sikkert ikke noe jævlig spennende, men jeg kan nå prøve å komme meg over her. Og disse woodframes er kjekt, altså. Jævlig kjekt å ha. Slipp å drive og slå seg gjennom og alt mulig rart. Nå bruker... Å nei, det var helvete, der var det en hjort, eller jo. Skal vi se, hvordan gjør vi dette? Hvis jeg setter opp... Kom igjen, da. Og så setter vi på huk der. Og spenner opp, og så er jeg hunted. Det er litt dumt. Stå litt stille. Der, vet du. Der var bom. Nei, det er ikke lett. Åh, der står den med ræva til. Det er jævlig fint, for da... Oi, helvete, hva er dette for noe? Oi... Åh, i helvete! Hva er dette for noe? Hva var det som skjedde nå? Jeg sto på en bil, var det den som eksploderte? Hvorfor skjedde det? Jeg hørte jo at det var en zombie i nærheten, men jeg trodde jo ikke den var så tett, hva? Men hva var det som eksploderte? Hvorfor det?
kunne ikke døtt i meg hugget utenfor, altså jeg kunne få slidet av deg. Å fy faen, dette var jævlig dumt. Eller dumt, det var jævlig ekkelt. Hå var det som eksploderte. Eller det var sikkert bilen da, greit. Ja, det var sikkert bilen, men offer det. Offer i helsikka skjedde det. Han var til at han har gjort noe. Står han der? Ja, lurer på om han gjør det. Prøv at det en gang til da. Åh, dette kom så brått på. Altså, en ting er... Står det to der, eller? Nei, det er vel kanskje bare... Nei, det står faen meg to der. Det var sneak. Sneak bonus. For å råke, da. Det var to treff. Denne står jo bare stille. Er den... Jeg tror den er død. Jeg er ganske sikker på at den er død. Er jeg hunted eller noe slik nå? Nei, L... Jo, det er jeg faen meg. Hen, fra hvor? Hvorfor det? Nei! Hvorfor er jeg hunted? Å, det er denne, ja. Ok. Hvis jeg bare får plukke meg med denne her, ja, nå så... Fy faen, det var faen jeg skvatt, altså. Ja, nei, så... det er jo greit nok at jeg skvatt i dette spillet. Det er jo... Og forvente det, men at bilen jeg sto på skulle eksplodere, det var jo ikke det jeg hadde trodd skulle skje. Prøv å finne at denne... Ja, det er ikke dette han ikke vet opp og ned på. Og dette var... Kanskje ikke stå stille da når du hører en skummel lyd. Kanskje prøv å bevege seg litt. Ja, der er han! Tror jeg. Jeg så etter han som leser ned på der. Ja da. Morgen! Og enda en! Nå begynner han å ta seg opp med dyr, da. Det er faen ikke verst. Få se speilet ditt. Speilet der, det heter den hvite blinken den har i ræva. Åh, det er fint hvis du bare kan gå... Nei, men jeg kan... Det er så grunt her at hvis du bare døver nå, så er det fint. Ikke begynne å flyge nå. Ikke komme deg opp. Åh. Det var på smekken. Og vi er undetected. Nice. Hvor mye har jeg nå? 12! Dæven! Og enda så jeg jo en tell. Der stod det nørs. Hun kan bare få drive som hun vil. Nei, men jeg tror ikke jeg trenger å fokusere på mat nå. Jeg tror ikke det jeg trenger å være første prioritet lenger. Skal vi se her. Hvilke vei skal vi gå? Ja, vi går dette varet. Ja, zombie. Morgen. Da går vi nedover her. Men jeg tok jo med meg en sovepåse, som du så. Eller som jeg sa. Bare slik just in case jeg ikke kommer hjemme før det blir kveld. Men målet blir jo å komme tilbake til Fort Smekk innen klokka er 10. Men jeg vil nå være ute frem til da. Og ikke bare flygge rundt hjemme. Det hadde vært fint hvis jeg hadde funnet litt frø og slik også, kanskje. Jeg er ikke helt sikker på hvordan denne farming-greia funker, men fått plante litt potet og mais og... Alt etanes. Det hadde jo vært kjempefint, så trenger vi ikke å være så stresset med, og at vi må ut og hente mat hele tiden. Men det er jo jævlig fint da, at det har vært mer dyr. De har sikkert vært sikkert nedjaktet rett etter apokalypsen, ikke sant? Og så har de nå fått bygget opp at de bærer kraftig bestand. Og da kan vi høste ubegrenset av den. Det er slik det funker. Working stiff tools. Ja, nei, jeg fant vel ut det etter denne crackerbook, at jeg ikke skal drive og henge i butikker. Og der er staminaen min nede, eller borte. Det var jo litt... Eller det er jo støtt upassende, egentlig. Skal vi... Nei, er det som er videre bortover her, da? Ja, det er jo ikke godt å si. Jævlig random plass å ha slik verktøy i butikk, da. Morgen! Åh! Ja, hei! Ja, nei, men dekk får bare drive dekk. Tar det, ass. Ja. Hva er det vi har her, da? Ansel Adams River. Åh, jeg hører zombies tett ved meg. Undetected. Åh, det hadde vært jævlig fint om det gikk an å lage båt. Det hadde vært tøft. Åh, jeg har nesten lyst til å lage meg base ut i vattnet, ja, altså. Det hadde jo vært... Ja, se for det der, da. Du kan lage en base ut på en øy, og så har du båt, som er... Åh, her er det nice, da.
Du har båt, og så kan du lage deg kjøkkenhaga på øya, og du kunne fiske. Jo gud, det hadde vært drømmen da. Det hadde jo løst alle hverdags problemer. Tett vær i hvert fall. Ja, her var det, dette var jo en trevelig plass. Har vært sikkert. Frys igjen. Synes jeg hutrer så jævlig. Feels like, ja, jeg kan ikke Fahrenheit. 94 Fahrenheit. Prøv å finne ut hvor mye det er. 34 grader. Er det så gærlig, ja? Come back. Og jeg begynner å lure på om det er mye zombies her, ja. Så har du come back der også. Og det var stor plass, dette da. Og her er det mye muligheter for å bli skremt. Sjukehus. Poppenpills. Poppenpills eller piller. Åh, dette her kunne vært i en artig base da. Nå har jeg jo for lite støff på meg. Hell. Er jeg hunted nå? Undetected. Bare hugge litt busker. Og så mens jeg gjør det, ta en liten vurdering på om vi skal prøve å overnatte her. En gang. Kanskje ikke i kveld, men... Det begynner jo faen med å bli kveld da. Klokka er 16:45. Undetected. Det tar ikke jo litt tid å flyge tilbake og ta Fort Smekko. Så om vi skulle prøvd å... Nei, jeg vet ikke. Veldig ubestemt nå, altså. Veldig ubestemt. Jeg er nå fortsatt undetected. Men jeg er ikke så kjempegira på å gå opp alle etasjer der. Egentlig. Kunne jeg ha... Kjemme meg opp på taket der. Med minimalt med... Eller minimalt, det er det samme for meg om mange slike frames jeg bruker, men... Ja, riktig. Ja, det er en slik bygning. En slik en har jeg sett før. For et par år siden hadde jeg spilt dette. Da var vel første basen jeg laget var vel på toppen til et slik hus. Skal vi rett og slett bare si fuck it, og så skal vi overnatte oppå der i kveld? Er det jo fortsatt lenge at til natta, da? Ja, men det er jo egentlig greit. Så får jeg sjekke ut hvordan, om dette kan funke. Skal vi se, greie å få laget til ordentlig, eller en slags improvisert trapp her, da. Og det er såpass høyt opp, ja. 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 Lurer på om jeg må hugge litt mer, ja, altså, før jeg begynner. For det hadde jo vært jævlig gørt å ha, om jeg skulle ha behov for mer frames og slik, mens jeg sitter oppå der midt på natta. Nei, men da er det bestemt. Vi hadde muligens røkket og kommet tilbake til Fort Smekk før klokka 10. Men nei, nå er det bestemt. I kveld skal vi overnatte på toppen ta sykehuset. Er det noe fint inni her? Nei, det var lite. Så det blir jo spennende da. Nå er det jo ikke noe Blood Moon i kveld. Men ja, det er jo kanskje like rett. Eller like rett. Det er jo så lite zombier. En dag kommer jeg til å angre på at jeg har sagt det. Men kunne... Jeg tror i begynnelsen, eller ikke i begynnelsen kanskje, men da jeg spilte dette for et par år siden, så mente jeg du kunne sette zombie-counten slik low, mid og high. Det tror jeg ikke går an lenger, men det hadde jo... Kunne ønske det var mulig. Eventuelt får jeg prøve å finne ut om det finnes en mod eller noe slik da, for å få opp zombie-antallet. Da får jeg prøve å lære meg modding, det blir sikkert jævlig artig, jeg som er så fordømt tålmodig. Det er en grunn til at jeg kalte meg rastløs redneck før i verden. Åh, her var det zombie-tett, hva? Nei, men skal vi se mye wood high nå. 351. Ja, jeg kommer nå opp der i hvert fall. Men jeg tror ikke jeg skal drive og lage trapp opp hele her, altså. Så om jeg heller bare gjør slik som dette. Så får vi prøve å komme oss ned i morgen, når den tiden kommer. Ja, men jeg tror dette blir funket bra, jeg. Det tror jeg. Ja, men det var fint. Her var det zombie tett, hva? Og der ligger det nå. Skal vi se, kan jeg snike meg rundt? Nei, du våkner jo, faen. Du skal ikke være oppe her, sammen med meg. Er den død, da? Jeg tror det. Ja, det er den. Og der er det trapp, ja. Der var en spiker. Kan ta dem, ja. Nei, ja, samme der. Tenk dem seg, ja. Åh! Jaså! Kanskje ikke dette var så fordømt lurt likevel. Slutt å bom, da. Nei, men helsikkes. Nei, nå kjenner jeg blir litt varm i hugget.
Jeg trodde ikke du skulle være så veldig mye aktivitet oppe her, da. Dette var... Jeg tror det lå en der. Nei, det var en sekk, dette. Nei, dette var ikke noe lurt. Dette var overhovedet ikke noe lurt. Dette blir jo til beste blokkeringen akkurat, da. Er det noe artig i disse sekka? Pistolløp. Compound bow grip. Hunting rifle stock. Ja, men det hadde vært fint med komplette våpen og ammunisjon. Men takk det jeg får, ja, altså. Ok. Kanskje det er like greit om jeg får ødelagt trappa her? Lurer på om det er like greit. Dette gikk jo jævlig smått, da. Og jeg skulle hatt en like åger. Som jeg ikke vet hva heter på norsk. Men, nei, men dette gikk jo alt for smått. Jeg ble jo ikke ferdig med dette innen klokka 10. Kanskje jeg får sette opp noen like stengsler her enn så lenge, da. Men nå er jeg nå egentlig glad jeg tok med meg noen fakler. Så får jeg sette opp... Sette opp en fakkel oppå der. Ser ut helt bra ut dette, da. Men da står noen fakkel der. Kan jeg sette opp en der. Er det flere zombier oppå taket her, tror du? Det er jo slett å sitte umulig der. Tror det ser greit ut. Men jeg er jo ikke komfortabel med denne trappa. Nå har jeg sett opp litt her, men kunne jo virkelig ønske denne var helt borte. Så de ikke kommer seg opp, da må de i så fall rive hele taket, da, så alt bare datt ned. Og hvis de skal slå løs på dette, så bruker de sikkert rimelig lang tid på det. Nei, dette her tar ikke jo så fordømt lang tid. Jeg vet ikke helt opp, for jeg var så bestemt på at jeg skulle gjøre dette. Skal jeg gidde å ta den siste? Nei, jeg tror ikke det er jeg, altså. Hvis jeg bare gjør slik, og så forsterker disse, så får det være bra i første omgang. Men jeg må sort out denne mining equipment greia mi. For å drive og hugge på dette her med steinøks, det funker jo jævlig dårlig som du ser. Så jeg må få lage meg noen pickaxes og slik, men da må jeg ha gjønn og greier og... Ødelagt, hva heter det for noe? Old Sham Sandwich. Nei takk. Men ja, må ha gjønn og greier da for å få lage pickaxe og slike ting. Og det har jeg jo ikke funnet ut av. Men jeg får gjøre det ganske snart, tror jeg. Skal se, hvordan kommer jeg meg ned her? Lager noe mer... Nei, jeg hadde noen frames der, ja. Hvis jeg bare plasser en i deg og datt ned. Slik. Jævlig bra. Slik, og slik, og slik. Nei. Slik. Da har jeg trapp opp der. Ja, men dette kan funke fint, da. Og da kan jeg se ned her og greier. Og det er sikkert jævlig mange inne i sykehuset her. Men jeg får sjekke hele taket. Jeg tror ikke det er noen oppe her. Jeg bare så kjapt over i stad, som du så. Kanskje. Men, nei, dette ser trygt ut. Høres ikke trygt ut. Kan jeg vekke henne der, da? Eller, enda bedre, kan jeg få drept henne herifra? Tett ved. Ja. Jeg tror jeg jogger meg funker. Da kan jeg ikke se noen flere herifra. Jo, det er et eller annet nedpå der. Så kan jeg skjøte gjennom slike glasset? Nei. Trutte deg. Jo. Jo, du var ikke, nei. Er det som er greia di, ja? Ok, så du begynner bare å slå på denne pillaren der. Ja, det er det han driver med. Jeg ser den blir mer og mer ødelagt når han nederst til blokka der. Ja, det er jo litt... Dumt da, men man må sikkert ta de fleste, ta dem før dette begynner å rase. Det er vel litt, står vel litt på en slik en, hele sykehuset. Men hvis jeg hadde, oi, sånn. Skulle du rett ned i første, du da? Utålmodig. Jeg tror den er død nå. Ja, ganske sikker på det. Ja, men det er fint. Da har vi fått 10-2 i hvert fall, som var inne i sykehuset. Da er det 40 minutter til... Til det blir kveld. Da får vi nesten sjekke hvordan det står til oppe av trappa her, da. Om jeg vekte noen som fant ut at de ville opp hit. Men det ser greit ut her, altså. Ja, da. Ja, men jævlig fint. Tøft.
Og jeg skvatt litt, jeg trodde plutselig det var trapp ned her, men der var det heldigvis ikke. Hadde det vært noen nedpå her nå, så hadde de sikkert begynt å klaske på disse her. Så jeg tror dette er A-OK. Ja, dette var ikke så lurt da. Ja, jeg må jo... Nei, men skal vi se. Nei, men du... Nei, ikke der. Nei! Der. Og så, opp, og så får vi ta unna denne da, så de ikke bare går rett over her. Kanskje plassere tre til. Der, og så... Ja, gjør han det tre høyt rundt hele. Ja, da begynner det. Jeg står nå litt fast ned her. Skal vi se. Slik, da er natt 23 offisielt i gang. Og jeg tror dette kommer til å gå helt fint. Hvordan er ståa nedi her? Ingenting til liv. Eller det hadde det vel ikke vært i lel, kanskje, men... Ingenting til undead. Jeg vet ikke om de kan sense meg oppe her en gang. Ja, faen, jeg har jo noe slik kjøtt på meg som jeg ikke skulle hatt. Denne. Hvordan står det til med resten her? Så trenger jeg mat. Jeg kan godt ta og ete litt. Da tar vi grilled meat. Da går vi fra 31 til 53. Da etter et kokt egg også da, så går vi opp til 58. Et egg til, slik. Da er jeg fornøyd i litt av stund, tror jeg. Men nå hører jeg slik som jeg tror jeg skrimer da, for jeg tror det er skrimer som lager denne. Som lager den lyden. Jesus, nå... Oi! Oi, der var det noen, vet du. Rett under her. Sikkert jævlig trevlig å jobbe på etter sykehuset der. Det hadde jo vært litt artig da, hvis det hadde vært en skrimer nedpå der, og skrek i. Som hadde, sånn, de hadde begynt å slå litt på sykehuset her. Hadde vært artig, fordi de må jo slå unna hundrevis av blokker før dette begynner å rase. Det er jo helt klart. Det er jeg ganske sikker på da. Og der nedpå er det et område da. Morn. Ok, hvis det står stoler og bord ut på der, så er det vel logisk sett en dør ned på der. Da vil jeg ha noe mer slike frames før jeg går ned. Hvis jeg kan lokke dem fram hit. Der var det en dør, vet du. Kan jeg lokke dem hit, så er det litt artig da. Hvis jeg bare kommer opp at. Slik, da er jeg ganske trygg på at dette går bra. Hvordan skal jeg gjøre dette? Helvete! Nei! Nei! Nei, jeg aksepterer ikke at dette blir slutten. Ok, ok. Frames. Og oppå. Faen, idiot. Faen, altså. Jo... Og denne boksen er tom, og åpner den igjen da. For det jeg trenger nå er jo slik igjen, ikke sant? Nei! Så datte jeg ned. Jeg må gi meg med dette her. Dette er ikke bra. Jo gud, litt jeg dusjer etterpå nå. Det tar flere grunner. Vaske opp og vaske klær. Nå er jeg infektet da. Det var bra jeg tok meg slik igjen da. Fann, jeg svimmel igjen nå. Jeg trodde jo egentlig at denne døra skulle være låst. For det, jeg synes jo alle dørene jeg møter på i dette spillet er lukket. Og det var jo ikke denne, så jeg bare trøkte på E da. For å prøve å åpne døra. For det jeg var sikker på at den var låst. Og så hadde jeg tenkt å bruke klubbe eller øksa for å... Åpne døra, men jeg trodde jo ikke det skulle stå en zombie rett utenfor. Nei, men da får jeg sjekke hvordan det står til oppe på trappa, som er blokkert oppe her da. Ja, det er nok en god del til å ta dem inn i sykehuset. Jogge redd da. Jogge skvetten. Jeg tror ikke det er noe mer reaksjon. Oi, nei, uffa meg, datte jeg rett ned nå. Jeg føler jo på en måte at det verste er over. Og det er kun for det at jeg har skvatt i såpass mye nå at jeg tenker at jeg skvatt ikke så mye en gang til. Men det er noe slett å sitte for sent.
Ok, dette er en dum ting å teste. Hvis jeg går på ødelagt rute, detter jeg ned da? Først jeg skal gjøre er å plassere en slik bedroll. Kanskje jeg skal gjøre det oppå her? Ja, så hvis jeg hopper oppå her nå, detter jeg da rett ned? Nei. Liker å leve litt farlig i dag da. Bare morgen. Oi. Oi, jeg trodde det var høl der. Ja, høl her da. Men kan det ikke komme noen zombier bort hit da? Så kan jeg bare få se på dem. Og slik. Og jeg er jo nesten fristet da til å ta gå ned. Og klokka er bare 11:55. Kan jeg sikkert ta unna noen ta... Nei, det så må jeg jo ha, for ellers så kommer jeg meg ikke over. Slik, det så dette ikke ned om nå. Nei. Men jeg kan jo plukke opp at... Skal vi se. Gir denne... Jo, dette gir fra seg lukt, gjør det ikke det? Eller har de fjernet luktgreia helt fra spillet nå? Jeg lurer på om de har gjort det, for jeg har ikke sett den meldingen som kom opp før, ikke sant? For før så stod det at du bærer på noe som lukter, og at zombier kan detekte deg. Det har ikke jeg sett på lenge, og jeg mener jeg har sett på Wikien at de har fjernet det. Det var jo jævlig dumt at de gjorde det, da. For jeg hadde tenkt å plukke opp at når det ikke er rotting flesh, som jeg har lagt på de her en plass. Men jeg har jo uansett på meg rått kjøtt og grilled meat. Står ikke noe lukt her? Nei. Ok. Skal jeg ta en tur ned? Bare for å sjekke det jeg kunne gjort da. Hvis jeg plasserer noen slike rundt, så bruker de jo litt tid på å slå seg gjennom disse. Bare sånn i tilfelle. Morn. Morn. Nei. Nei, men det var sikkert ikke noe så kjempedum idé da. At jeg setter opp noen slike bare just in case. For da hører jeg jo om de er på tur. Men da bruker de jo da som sagt litt tid på å komme seg gjennom. Så hvis jeg er nede på der, så rekker jeg å komme meg opp hit. Åh, svett i ryggen da, gitt. Svett i ryggen og klamme smekken da. Ja, men til tross for at jeg er livredd da, så var det jo veldig lurt, synes jeg, at vi ble på sykehuset denne natta. Og fikk prøvd noe nytt. Og ja, selv om jeg da er redd, så er jeg ikke så redd at jeg tror de tar meg. Men det er jeg som må fucke opp nå. Det er jeg som må gå inn i sykehuset eller et eller annet. Og det blir jeg nok ikke gjøre en greie dette, tror jeg. Nei. Men jeg vet jo ikke hvor høyt... Oi! Det råkte faen meg. Ja. Altså, jeg må skyte ganske høyt opp da, på slik avstand som dette. Mye, mye dropp på pilen. Det er kanskje ikke så rart det, da. Nå hører jeg veldig mye aktivitet her, altså. Men jeg vet ikke hvem det er enn. Jeg har ikke sett noe mer bevegelse inne her. Bortsett fra den jeg så... Som jeg så i vinduet, var det bortpå her jeg sto, da? Ja, jeg tror det. Jeg så jo den som fløg forbi der. Det var... Det er vel veldig mulig at det var den samme som skremte meg bortpå her. Nei, de skal virkelig ha det, altså utvikleren ta dette spillet, at dette spillet er... Oi, jeg tok vekk trappa mi, det var ikke noe lurt. De skal ha det at dette spillet er skikkelig usalt. Selv om du aldri blir ferdig og støtt er uferdig versjon. Så det skal de ha, de har laget et stemningsfullt, fryktelig usalt spill. Jeg synes jo det er skummelt til og med når jeg spiller uten zombier, og jeg da. Oi, sant, kjemperedd nå. Men du... Her er det litt umulig at de greier å komme seg opp. Det hjelper litt at jeg knuser ruten, da. Men kanskje jeg skal prøve å blokkere litt her. Slik. Åja, dette er jo selvfølgelig den etasjen der trappa går opp, for der ser du jeg har blokkert. Og her inne har jeg jo ikke sett noen. Skal vi prøve å ta en tur inn hit, da? Ja, det var her det så sekka lag. Prøv å bråke litt, da. Ja, men faen, hvordan... Må lage av litt... Oi, det blir ikke bærbær å komme seg over her, da. Ikke dette ned nå. Slik, og så får vi ta unna at... Var det bare ei blokk? Men, jeg trodde virkelig jeg satte opp mer enn... Oi, de er under der, ja. Skjønner. Ja. Og så oppatt med disse. Ja, klokka to. To timer at ta natt... 24? 23, det er jo natt 23 det heter. Ja, det er det.
Og enda ikke kommer vi opp noe mer, kommer vi fram noe mer her. Ja, nå skyter jeg ned pil bare for å... Nei. Og nå tror jeg tråkker igjen. Ja, har jeg... Og jeg har ikke sjekket om du hadde... Å, du hadde painkillers og vatten. Kjempefint. Det er noe av beste looten jeg har sett på lenge. Og nå lærte det tett vær her, altså. Oho! Dette var tett vær der. Jeg prøvde liksom bare bremse på litt her, men så plutselig fløg jeg rett ned i, nesten rett ned i et slik høl. Det hadde jo vært... Skal vi se hvilke høl var det... Jo, det var her. Hadde døtt det rett ned i første etasjen, da. Jogu hadde vært... Hadde ikke vært at mye av smekken da, tror jeg. Men jeg synes jeg så jeg var litt småsulten. Ja, 50% på... Ja, 52-40 på vatten. Og L. Ja. Ta en sup med vatten, og så... En grilled meat. Skulle jeg ha stekt dette kjøttet, kanskje? Kanskje jeg rett og slett skal gjøre det, når jeg først er oppe her? Hva er det heter for noe? Campfire? Nei, jeg får ikke gjort det, for jeg har ikke noe slik... rist eller noe. Da kan jeg bare glemme det. Må jo ha enten rist, eller steikepanne, eller slik pott. Eller beaker, for å få laget mat, når jeg har jo ikke noe av de tingene. Da får vi bare ta med kjøttet hemmet til Fort Smekk. Nå prøver jeg nå å skøte litt på noen vinduer og slik da. Prøve å se om jeg kan framprovosere litt aktivitet. Ser jo ikke slik ut. Nei. Det var jo litt dumt. Jeg hadde jo, ja, som sagt, håpet på å få lokke fram noen her da. Det kunne vært litt artig, så kunne jeg bare stått oppe her og skøte dem. Men det hadde jo vært fint med et ordentlig kruttvåpen da, i stedet for bare pil og bue. Morgen. Nei, faen, jeg tør ikke å stå her. Drit i dette. Fikk. Kanskje dobbelt. Nei, men jeg tror vi er out of the woods nå, altså. Jeg tror dette er vel mye som skarta fra dette i går til åt skogen nå. Er vi langt unna hjemme, eller? Det har jeg ikke sett på en gang. Er det jeg kom ifra? Jo, jeg gikk vel over der da jeg scout gjort eller rådyr, eller hva faen det var for noe. Opp der. Ja, det er jo rett bort på her. Jo, det må være her. Men at ikonet er jo borte nå, for det at jeg la ned sovepåsen min. Ja, jeg ser jo vegga her. Jeg ser jo vegga rundt Fort Smekk. Fort Smekk er jo der. Eller, Fort Smekk er vel hele driten, egentlig. Men, skal vi se, det ble jo... Jo, det er... Jo, dette er et godt stykke. Det må jeg jo absolutt si. Og vi skulle egentlig dit. Og kanskje like greit vi dropper det, tror jeg. Ja, men da har vi adventure til neste gang også. Det er ikke sikkert det blir neste gang da, men til en annen gang. Ja, da er klokka 4 da, og alt er vel. Men det var litt artig da, at vi tok natta en annen plass. Vi ville nok ikke gjort dette på natt. Natt 28 kanskje, men da har vi noe, da ble det jo faen med eventyr da. Jeg er jo litt spent da på hvordan det ser ut hjemme nå. Ettersom... Ja, de har... Jeg vet ikke hvordan de oppfører seg når jeg ikke er der, men... Men er det jeg prøver å si, ja? Jo, ettersom de greide å komme seg inn. Og ja, at det var skikkelig dårlig stemning da jeg restet. Hvordan det ser ut der. Om de har drivet og sli mer på veggene mine og ødelagt spikes og... Så jeg håper det ikke ser helt krise ut der når jeg kommer tilbake satt. Men det finner vi jo ut i neste episode ta 7 Days to Die. Da sier jeg bare takk for at du så på. Takk for meg. Og takk for at du så på. Takk for meg. Og smekken ut. Ah!